Ja, men først i denne sendingen så skal det handle om rus, for det er nå nesten like mange som dør av metadonoverdose som av heroinoverdose i Norge. Ja, forskerne frykter at mye metadon havner på avveie og blir misbrukt, men har ingen god forklaring på hvorfor stadig flere dør. Og det er mange som mener at en del overdoser forekommer fordi man har ikke motstandskraft til å tåle de dosene man gjerne tar. Arild Knudsen er bekymret for utviklingen i rusmiljøet. Hvert år dør rundt 250 nordmenn av overdose. Og de siste 10 årene er det heroin som har forårsaket flest overdosedødsfall. Men nå er det nesten like mange som dør av overdoser metadon som heroin. Hvorfor tror du det dør flere av metadon nå? Altså snart, nå dør det omtrent like mange av metadon som av heroin. Hvorfor? Ja. Det kan jeg ikke gi noe svar på. På Senter for rus- og avhengighetsforskning er de heller ikke sikre på hvorfor det nå er nesten like mange som dør av metadon som heroin. Vi er overrasket og uroet over tallene. Vi har sett en utvikling over noen år som kanskje kunne forklares som et tilfeldig funn, men nå synes vi ikke det kan forklares på den måten. Metadonen deles ut i kontrollerte former som behandling til rusmisbrukere, men en del havner på avveie. Og metadon er et sterkt smertestillende medikament som tatt av uerfarne, altså folk som ikke har en toleranse for stoffet, i vanlig doser vil være dødelig. Nå må de finne ut av hvordan de skal få overdosene ned. Vi må først finne mer ut av mulige årsaker før vi kan sette inn rett tiltak. På gata i Oslo er det skepsis til metadonen. Hvorfor er det lett å dø, så lett å dø av det? Hvorfor er det så lett å dø av overdose metadon? Ja, på grunn av at det er folk som aldri har brukt da. De prøver metadon, så er det ned på metadon for eksempel. Bang, da er du ferdig.